comment elle va dire? Ja, da bare, hvis du skal klare å slutte å rage, siden jeg vet jo ikke hvordan det er for deg da, siden jeg aldri rager nesten. På Overlord kan du rage litt. Det er kosespillet mitt. Ja, det har hørt å rage i Overlord, men det kan ikke jeg si, fordi jeg rager overalt, så. Ja, det er en sånn. Ja, ok. Ja, jeg savner litt lander, skjønner du. Ja, egentlig litt jeg også, men kan du være snill om det er bra våpen på mitt tak? Please, ikke ta det. Ja da. Hvis jeg søker spelskar, da må du funke til at jeg går for det. Nei, for da får ikke jeg noe våpen. Da kan vi heller bytte om du finner en annen her. Nei, men liksom, hvis jeg finner suppressor, da er jo jeg uansett hit på sånn. Det er et grønt våpen her, og det går jeg for uansett hva. Jeg forstår. Det er en pump, og det er en turret på ditt tak. Ja, du har... Jeg bare landet på ditt tak bare for å hente den ene takken, siden du landet på en pump, så bare tok jeg den ene takken som lander. Det er en person helt nede, jeg går for den. Foran? Ja, han er den. Nice. Jeg bare går over til min el. Jeg føler meg slem igjen. Hvorfor det? Jeg føler meg alltid slem der. Jeg føler meg slem når jeg dreper defaultskins. Men er det fake defaults? Nei. Altså, fake defaults da, fordi jeg er meg glad. Fordi jeg er glad i defaultskins, ja. Det er en fyr rett på meg. Det er en fyr inni det. I øverste etasje. Der er øverste etasje. Ja. Nice. Kan jeg også få ett tre? Ja. Jeg bare ødelegger møbler. På mitt sted, ja, ok. Rett. Ja, men det var jo... Ja, men det var... Jeg gikk jo rundt og luta da, men ja. Rett ut og slett. Du var i fight når jeg begynte å lute, men ja. Ja, men jeg blir jo stresset da jeg hører enda en person som er i huset. Det er mine til deg her med meg. Ja, altså, jeg sitter nå og spiller, eller redigerer dette stedet som dere sikkert kan se. Men, jeg bare sier det. Hvis du kan like, subscribe, jeg bare har allerede sagt det. Sånn dere vet det, og jeg har ikke helt lært meg akkurat hvordan det er her. Så dere må lære meg, om dere kan gi meg en tips, jeg holder på med Share Factor på PlayStation, så gjerne gi meg tips. Jeg trenger det virkelig mye, og ja, kos dere med videoen og sånne ting. Så jeg håper dere har en riktig god dag da. I hvert fall, jeg trenger virkelig at dere hjelper meg en god del, siden jeg skjønner at dette ikke kommer til å være en bra video. Men neste video jeg lager, eller redigerer da, den skal jeg redigere en god del mer på. Og hvis dere for eksempel har lyst til å ha musikk, siden det kommer jeg ikke å legge på her, mindre det kommer sånn episk klipp, da gjør jeg det. Men ikke ellers. I hvert fall, kos dere med videoen. Ha det bra! Ja, og det er ikke mer enn det. Også en grå pistol. Nei, men en grønn. Jeg ble ikke mer avhengig av at vennene mine da begynner å følge med på minimap og sånne ting, hvor jeg går enn. Åh, det er veldig lett for å ikke fortelle hvor vi går. Men det er ganske lett. Fordi jeg er så vant til å sjekke mappen hele tiden, skjønner du? Rundt hvert 10 sekunder så sjekker jeg det, med mindre jeg er i en buildfight eller sånne ting da. Pleier å sjekke minimappen ganske regulert her også, men... Nei, men jeg pleier å sjekke det sånn. Jeg pleier ikke å følge med på hvor du går, før det er langt vekk fra meg. Altså, jeg liker når... Når de kommuniserer, og hvor de går, og hva de gjør, og hva de finner, er det det jeg er ganske avhengig på. Jeg sjekker hvor du er, selv om jeg vet at du er i samme bygning som meg. Selv om det er en etasje over meg, så sjekker jeg hvor du er. Men jeg er avhengig av at jeg vet det. Jeg så en fyr. Kommer. Jeg tror han var solo. Altså, sånn nå. Jeg legger ikke merke til hvor du er før du har kommet. Fikk du suppressor? Nei, jeg vet ikke om du har lagt meg sjunga. Eller kommet til sjunga, da.
Var det du som ødela det treet? Ja. Jeg forventa meg en skikkelig overraskelse når jeg skulle gå rundt i treet. Ja, det var overraskelsen din. Likte du den? Ja. Brukte noen tusen? Det er mennesker innen en bygning der. I know. Det er derfor jeg gikk opp litt. Føler at jeg kommer til å drepe oss, fordi de her er tryhards. Hvordan vet du det? De sier... De camper! Ok. Jeg vet ikke hvordan, men jeg er veldig god til å finne ut om noen er tryhard. Alle er tryhards, nesten. En som er fake noskin, bare en vaffel tryhard. Altså, jeg vet akkurat om noen er tryhard eller ikke. Har du ringet han på FaceTime og spørt? Ja. So the last ja, han er her, han er her. Ok, han er blitt sitt her. Jeg vet hvor han er. Han er rett under her nå. Han er rett under meg nå her. Han er rett der. Rett under meg nå. Det gulvet under meg her. Jeg så han bygde og åpnet døra. Han er her. Om jeg hakker opp her, så kommer jeg til å flytte der, ja. Ikke en minne som blir utfall. Det er mitt kill! Åh, takk. Jeg vil ha den pumpen. Han spektetter, jeg bare gjør det. Jeg gjorde alt damage på han. Altså, jeg gjorde absolutt alt damage på han. Ja, men jeg skal ha den pumpen. Det var mitt kill. Ja, men jeg gjorde alt damage på han. Det var mitt kill! Altså, du kunne hitte han for én damage. Mitt kill! Nei, det gjorde jeg ikke. Hitte han dritt mange ganger. Jeg hitte han for over 100 damage. Ja, men du kunne hitte han for én damage, så ville han dødd. Jeg tror ikke du egentlig trengte å gjøre det der, altså, siden... Bro, jeg har mineskild, og jeg har medkit. Ja, men det er ingenting for å si, for da kan vi spare den. Ja, men du får ikke full health heller her nå. Jo. Ok, hva er planen? Jeg tror akkurat ikke til å få det. Hvorfor er jeg fader, altså? Jeg trodde du livet gruppa, altså. Men det var Felix. Vi har clearet, eller vi har, eller det er ingen igjen i truppen. Ja, vi tok, jeg har tatt tre stykker. Ja, en av dem skulle jeg ha, men. Nei, siden du ble knocket av han. Hadde jeg fått ett skudd igjen på han, hadde han dødd. Så hadde den pumpen vært min. Men er egentlig, sånn egentlig min, men. Nei. Hvor ble det av Glide Redeploy? Jeg har Glide Redeploy i inventoryen mitt nå, jeg står og ser på det. Seriøst? Trykker du X? Jeg står og ser... Ja, altså det kommer ikke opp nå, jeg står og kikker på Glide Redeploy nå. Seriøst? Jep. Ja, ok, da får vi bruk for medkittet nå likevel da. Jeg har to, så det går fint. Jeg fikk et nyttet. Og så fant jeg en skar. Jeg trenger mer AR da, jeg har bare en grå AR. Og grå AR gjør 39 damage headshot på noen, men de er litt langt unna. Så det er veldig trash. Jeg prøvde å øve meg på editing, jeg. Når jeg ikke klarer. Dette rommet her har jeg veldig lyst til å ha i virkeligheten. Jeg skal ha Teddy Bjørn. Oh my god. Oh, Skar. Altså, Glide Redeploy min funker ikke. Ja, testen da. Den funker som helt ærlig ikke. Testen. Ja, glideren vil ikke komme opp. Ja, prøv nå da, prøv. Bare hopp. Se, den funker ikke. Ser? Står jeg til å trykke X? Ser. Ja, men du har kommet til at det er to Glide Redeploys her. Åh! Suppress Scar og AK til deg. Nice. Og så er det masse Glide Redeploy her, som ikke engang har brukt. Så... Go for it. Ok. Prøv den nå. Hvorfor har jeg to... Jeg har to Glide Redeploy i inventoryet mitt, det. Det går ikke an. Jo, jeg har to Glide Redeploy. Åh, wow, det er en bug. Den ene finnes ikke. Den er ikke i inventoryet mitt, sånn egentlig. Altså, den er der ikke, sånn egentlig. S
her. Men det er blå pump her da, der også da, hvis du vil ha den. Blå pump, ja, det vil jeg gjerne. Ja, det la oppi der hvor akvannet la. Ja, det var bare en haug med blå greier, så jeg så den ikke. Ja, du må jo lese hva som står der. Men sånn, det gidder jeg ikke! Så hold som munn! Materialet er litt problem, da. Vi kan bytte med noen superskare AK hvis du vil, da. Jeg har en skar. Nei, du plukket ikke opp AK'en en gang. Nei, for jeg fant en skar. Ja, det var min skar. Nei, det var den ikke. Den var på bakken med ammo på siden av. Ah, ok. Jeg tror den la i den haven, ja, siden jeg kastet frem skaren min. Vet du hva? Jeg skal faktisk gå skar, ikke AK. Jeg vet at AK'en tar mye mer damage, så er egentlig mye bedre. Hvorfor helvete gjør du det der fall damage? Går det ikke å bruke leather pepper? Jo, men jeg vil ikke waste den. Wow. Og så hopper jeg sånn en meter ned, og så tar det fall damage. Jeg har blitt ganske dårlig etter game her, for... Adrian, det er en haug med snømenn her. Vent på meg. Hva du tenker på? Akkurat ingen av dem er ekte. Det er bra. Det er... Hello, mamma! Jeg liker ikke et mygg her. Enda en snømann. Liker du ikke Trump der? Jeg liker ikke et mygg her i det hele tatt med. Du liker ikke Trump der? Jeg har fulgt av snømen og bygninger absolutt overalt. Jeg er redd for at det skal plutselig komme en trap. Nei. Oliver, jeg hjelper deg litt. Jeg har startet rasende hele Trump. Seriøst? Altså, jeg gjør det en tjeneste. Team Ghost har glider redeploy. Patrulli. Sånn, du kan si ha det til Trump hvis du har lyst. Ha det, Trump. Jeg har aldri likt deg. Ok, er du klar for å gi farvel? Nei. Vel, det driter jeg. Ha det bra. Er du klar til å ta farvel? Du burde si ja, siden nå er det borte. Jævlig. Yay, slurp. Nå får jeg full shield og full health. Ja, det er thermal scope, faktisk. Det er ganske bra, sånn egentlig. Det var det bra, men så... Hvorfor er det 100 sånne snørmen her nå? Fordi bygget er veldig sketchy. Kødder du, er den der fra før, eller skal den være der, eller? Nei, noen har puttet den ned. Altså, 40 millioner... Altså, nå snørmen... Here's Johnny! Om du putter snømen oppå et gulv, og så ødelegger det gulvet. Da bare spiller det igjen. Hvorfor gjør kålkarten din ikke noe damage? Jo, den tar ikke damage når du bruker den boostergraden inn på vegger. Å, han skal egentlig gjøre det. Nei, det skal han ikke. Nå, hvis jeg krasjer inn i noe nå, da skal han ta damage. Men ikke hvis jeg bruker boosten. Det skal den ikke. Wow, det siste jeg ble borte. Yay. Den var der, så ble den borte. Jævlig. Spiller dere team? Ja. Og jeg trodde akkurat du skulle dabbe her. Shit. Det går lenger tilbake, ok? Jeg er høy. No, mamma! Jeg skal ikke ha en vanlig cheeseburger! Folk i skifter! Halt, mamma! Jeg skal ikke ha en vanlig cheeseburger! Jeg vil ikke på McDonald's! Jeg vil ikke på Burger King! Jeg vil på McDonald's! Da stikker jeg! Jeg stikker på McDonald's selv! No, McDonald's! Og så trykker jeg! Drittunge! Vi må ta den med! Fuck you! Aa! I've been doing everything waiting for you. Det er folk i skifte om du vil fighte. Hvorfor er det så dårlig? Nei, det gjorde det med vilje. Jeg mener det.
Jo, det kan vi. Men vi kan hit i hvert fall. Og da sniper du. Nå er ikke det hit. Da, jeg vil ta kodepatcher og pushe dem, siden de er lave sikkert. Det er ti stykker igjen. Vi kan ikke risikere det. Og jeg har high ground. Jo, jeg vil risikere det! Men nå er de døde, da. De er døde. Kom igjen, vi gjør det. De må jo heale. Stop, motherfucker! Å, fyse. Ja, vi har i hvert fall alltid loot her for oss selv. Se så mye loot her. Launchpad og... Å, super... Jeg dropper Legendary Combat som gøy. Takk. For... Vær så god, jeg er blå som gøy. Nei, den greide å ta alt loot før den baila. Nei, det var masse loot der som la igjen. To launchpader la igjen, i hvert fall. Halanga para pichinaba. Jeg har lite materialer. Donda ba do. Spennende! Vi går hit, da drar vi så hit. Nei! Hvorfor i helvete faller jeg av? På grunn av at du ikke er på McDonald's. Du må på McDonald's. Å, jeg ser folk. Ja, jeg hittet han. Enda gang. Kommer du å lære 400 skudd, så jeg skal bare kose meg. Han enda nok, da. Push. Han ender off, hvem har sett, da? Yeah, fuck Baba. You, nå er du dev! Fuck you, din jævlig fucking bitch! Legendary er det ingen til deg? Som hadde... Åh, det var akkurat det jeg tenkte på! Han ender var off-cam uansett, så det var egentlig bare bra. Han ender var off-cam. Jeg har evig SMG ammo. Åh, det er også mot én person, jo. Jeg ser han der. Han står der borte. Han er trash! Stopp da! Han er trash! La oss spray han! Stopp da! Nei! Ta med SMG, det går så fort da. No! Nei, jeg går tilbake til Rocket Launcheren. No! Ja, stakkars! Han skyter tilbake. Jeg dropper alle rakettene mine. Jeg hitter han aldri. Han er god. Oh my god. Nei. Det er ikke trash, du. Vi kan spraye han for alltid. Jeg vet for meg som gøy. Ja, jeg fikk han! Du tenkte det er synd på ham.